Null poeng mot Rosenborg, men ærlig talt, det ikke noe grunn til å grave seg ned etter den kampen her. Nei, det det overhovedet ikke. Jeg synes vi presterte mye bra. Jeg synes vi fikk det mye, og vi traff bra på inngangen, og jeg synes vi gjennomførte en time som var veldig bra. Så jeg veldig skuffet, for jeg følte vi hadde dem på gafferen. Jeg følte vi hadde de største sjansene. Jeg synes vi skulle ha scoret først. Og så glipper vi på en dødball, og det er alltid irriterende. Det er alltid føles litt unødvendig, men der sto kampen og vippet, og da vippet han litt deres vei. Så nei, skuffet. Hadde det sett annerledes ut hvis jeg hadde banket inn de to første sjansene vi hadde? De kom jo jæklig tidlig. Ja, det kan du godt si, og jeg synes også vi hadde noen svære her rett etter pause, som jeg sier, som vi, hvis vi hadde satt en av de, så tror jeg de hadde gitt oss veldig mye energi. Men det er en grunn til at Rosenborg leder Eliteserien. De er effektive, de er bra. Vanskelig å forsvare seg mot på dødball, det så vi i dag, og det ble avgjørende egentlig den kampen her. Jeg ser på toppen din, jeg litt sånn gråstenk i håret, men kom det noen grå hår fordi at begge mistoppene var borte? Så, da kommer jo to nye mann inn og gjør det veldig bra, og så blir det tre bytter etter 45 minutter. Det ikke lett. Nei, det selvfølgelig ikke ønskelig. Og, vi mister jo litt sånn, vi har hatt et lag som har fungert veldig bra, og når du mister 4-5 da, så er det gode spillere som kommer inn og som gjør det bra, men vi mister litt av samhandling og sitter kanskje ikke like godt sammen. Men jeg må berømme de som fikk tillit i midten bak, som du er inne på. Jeg må berømme de som kommer inn her, for det er mye der som er veldig bra. Så vi er skuffa, men vi skal reise oss fort og reise til Nadderud om en uke for å vinne der. Da er du veldig kort vei, da, så du kan jo gå og sniktitte på treningen der. Da. Ja, det er kanskje det som er tingen. Nei, vi skal nok jobbe med oss selv og sørge for at vi er bra og godt forberedt til det.